kaldt i garasjen. Får vi sette på litt varme da. Blir det varmt? Alltid er det noe. Ja, vi må jo bare plukke henne i kokstøkken. Oh, der opp! Nei, det funker ikke. Fikst. Neida. Vi får ta den ut, for demontere den, det er nok viftehjulet som tar borti noe. I 2015 så kjøpte jeg denne varmepumpa for å ha i huset. Den var brukt, og den var vel 10 år gammel da jeg kjøpte den. Men den fungerte. Så gikk det i lang stund. Jeg fikk jo aldri montert det i huset, så jeg kjøpte en ny og monterte der. Så fikk jeg denne montert i garasjen, og det var i 2017. Siden 2017 så har ikke jeg gjort en rein innvendig i innerdelen og utedelen. Så litt tidligere i høst så tok jeg og rengjorde den i utedelen og innerdelen. Og da hadde jeg ute, hadde av hele greia og tok ut viftehjulet. Og det plagde seg veldig med. Viftehjulet har en Z-skru som går inn på spindelen til motoren for å holde fast viftehjulet. Den løsner jeg, men allikevel så sliter jeg med å få den av. Da jeg skulle montere den sammen igjen etter å ha rengjort den, så sliter jeg med å få hjullagret på viftehjulet skikkelig på plass. Jeg presset det lille jeg klarte, men det var ikke det at det var vanskelig å få det inn på spindelen, eller på selve viftehjulet, men det var vanskelig å få det inn i sporet, der som det skal være. Så, og etter det så har det vært sånn her skramle lyd. Og jeg har liksom vegret meg for å ta i på det der, for det å demontere varmepumpe, det er noe forbannet drit, rett og slett. Det er sånn her mannskittarbeid som jeg ikke er så særlig glad i. Så, vinteren er her snart. Vi skriver i dag 25. oktober. Ute er det 1 minusgrad, inne er det 1 plussgrad. Garasjen er isolert, men det er bare 10 cm tjukke vegger, så det er ikke så mye. Isolerte garasjeporter er det også, men det hjelper ikke når resten av bygget er dårlig isolert. Så, nei, vi får bare hive oss til. Vi begynner da med å fjerne de her. Her, det er en skru bakom. Vi har en her. Og en her. Den der renner nå i orden, så den detter nå ikke ned. Så tar vi et skrujern. Ups! Samme gjør vi her. Se om man får ut denne skruen. Kan man bruke en magnet for å hente den ut. Sånn. Så her oppå så har vi noen sånne tapper som vi presser ned. Så drar vi bare det her litt utover samtidig. Og det her er 3 stykk i overkant. Og da skal de i bunn og grunn være så enkelt som å dra den her rett ut. Voilà. Så heter det seg at de her skal liksom klipses av. Og det har jeg prøvd å gjort en gang, men vi ser her at
Det knakk her. Klart, varme kulde, plastikk, det blir sprøtt. Så det knekker jo. Så har vi noen skruer her som må bort. For vi må få løftet den her opp. Og den her må ut og ned. Så tar jeg bort de her skruene. Og det hjullagret som jeg snakker om, det er det her. Så må vi løse den her. Sånn. Løfte den litt. At vi får den løs ifra hele greia. Jeg tror det skal holde med å ha den såpass lavt. Vi får se. Jeg vet ikke hva det er som gjør at han tar i, og hva han tar i. Men jeg tror jeg skal få den her litt bort. Og så se på hjulet, hvor han har skrapet bort i. Og vi ser når jeg bøyer den her litt ned, så tar han bort i her. Og så bender han den her til sides. Så den tar vi løs. Sånn. Da får vi den litt mer nedover. Den er festet i en dreneringsslange her under. Vi ser at den spinner jo helt fritt. Det er ikke noe ulyd av den. Og her i området, her, så er det en åpning slik at du får skruer inn i den. Og inni der, så er det en skru, en Z-skru. Den løsner meg litt. Jeg trenger ikke ta den helt ut. Da løsner den sånn at den er, at akslingene er løs her. Så man løfter den opp, drar hjulet ut og trekker det utover. Det er i hvert fall det som er teorien her. Men det er lettere sagt enn gjort. Så, her er det hjullagret som jeg snakket om. Så, det jeg tror som har skjedd her, er at han tar i her en plass. Vi ser det er merket på hjulet her. Kanskje litt vanskelig å se, men det er merket på hjulet der. Så jeg tror at når det her er skrudd sammen, så vrir det seg og kanskje, ja, jeg vet ikke. Det virker som det kanskje vrir seg litt. Og så går viftehuset inn i plassen her. Jeg skal ta og undersøke litt off camera, så får vi se. Aha. Så problemet her er at når jeg har montert det her greiene, så har jeg ikke fått hjulet her, viftehjulet, langt nok mot høyre. Men jeg har presset og klarer liksom ikke å få det mer til høyre. Det er liksom, det stopper der. Så, Vi ser her at det er god åpning imellom motoren og vifta. Vi ser så vidt her oppe akslingen. Veldig vanskelig å få det med på film. Mens her på andre siden, så er det ikke fullt så god klaring. Det er kanskje en millimeter. Og når man da får montert plasten på alt sammen, så vil det her komme til å klemme seg litt ihop. Og så vil vifta komme til å ta i her, i denne delen. Her er jo motoren, og her er viftehjulet.
Så når jeg presser viftehjulet mot motoren, så ser vi at hele greien beveger seg, motoren og alt, og at hjulet spretter liksom tilbake. Så jeg får jo liksom ikke presset nok inn på akslingen. Sånn, da har jeg presset massevis mot høyre her. Jeg har gitt den full pupp. Og vi har fått en litt større åpning. Jeg ser det er en litt større åpning nå. Så kanskje det lar seg gjøre å få det sammen nå. Og at det ikke blir noe skrapelyd. Så jeg tar bare og monterer det sammen igjen. Det er jo reversert rekkefølge, så det er jo ikke noe å filme. Så jeg er straks i bagasj. Ja, da er den sammen. Vi tester. Så venter vi og ser når vifta starter. Ja, han er noe stille nå, men som jeg hørte så var det noe som tok i vifta tidligere. Så, han laget litt lyd før han virkelig satt i gang med vifta. Men det var ikke mye. Og nå er han helt stille, det er kun vanlig viftelyd ut av han. Så var det her egentlig en fiks? Hvem vet? Jeg skal ta oss og rydde litt her i garasjen, her er fryktelig rotet. Og så skal jeg følge med. For vifta, eller varmepumpa, den stopper jo og starter jo og stopper jo og starter jo. Så får vi se om det er noe mer lyd ut av det. Så når dagen er omme, så skal jeg slå av varmepumpa og slå den på igjen i morgen. Og så se om det er lyd ut av den da. Så jeg kan ikke akkurat konkludere med at dette var en fix. Siden jeg ikke vet ennå. Men vi får se i morgen. Det er liksom da vi finner ut om det er 100% fix eller ikke. For da har pumpa vært varm. Og så har den blitt kald igjen, og ting ekspanderer og krømper og sånne ting. Så vi får se. Jeg blir uansett å komme med en fullstendig tilbakemelding når morgendagen er her. Da er det neste dag, og varmepumpa har vært av i løpet av natta. Så vi prøver. Så venter vi og ser. Ingen ulyd. Kanskje har vi en fix.
Det var nå ennå godt at lyden var borte. Men så spørs det jo på lang sikt hvordan det blir. Jeg skal nå holde et øye med det der. Og et øre, ikke minst. Så jeg vet ikke hva vi skal konkludere med. Det fungerer nå i hvert fall nå. Så lyst til å se flere videoer fra meg, så er det bare å klikke liker. Og kanskje legge igjen en kommentar. Abonner gjerne på kanalen. Og så håper jeg vi ses i en annen episode. Takk for at du så på.